Vi ser her at kundene her har fått inn ganske mye penger. Ja, store beløp. Store beløp inn på kontoen. Økonomisk kriminalitet er et stort samfunnsproblem som rammer både enkeltpersoner og næringslivet. Vi og andre banker gjør mange tiltak for å forebygge svindel og korrupsjon, hvitvasking og terrorfinansiering. Er det mange saker nå eller, som har kommet inn på? Dessverre opplever vi ofte at kundene blir utsatt for svindelforsøk. De kriminelle har mange metoder for å få folk til å gi fra seg hemmeligheter, som bankID, PIN-kode og passord. Men vi må gå gjennom den loggen vår og så overføre tallet. Årlig identifiserer vi også tusenvis av transaksjoner for videre kontroll. Mistenkelige transaksjoner og mistenkelige forhold rapporterer vi videre til Økokrim, som vi samarbeider tett med. Bankens arbeid for å motvirke økonomisk kriminalitet er viktig både i et nasjonalt og et internasjonalt perspektiv. Med dette arbeidet leverer vi på FNs bærekraftsmål nummer 16.